Hjertelig velkommen til Galleri Bergsporten her på Karl Johans Vern. Og i dag skal jeg ta med dere inn i kunstens verden. Velkommen. Hallo? Hei, hei. Heisan. Hva er det du driver med på her? Jeg leste glassverkstedet på døra der. Hva er det som skjer her inne? Jeg driver med en teknikk som heter glasshusing. Det vil si flere sammensmeltning av flere lag glass. Men jeg lurer på, sånn, du virker som du er en av de som er her på Galleri Bergsporten. Hva er Galleri Bergsporten? Galleri Bergsporten, vi er en gjeng med på 8 stykker som har fast tilholdssted her. Vi er 2 som driver med glass. Vi er en gullsmed. Vi er en skinnmaker og har 2 tekstilkunstnere. Vi har en fotograf og en maler. Så dere har litt av hvert da, av, litt av hvert. Kunstnere. Og i tillegg så inviterer vi jo gjestutstillere, ja. Som vi bytter ut 1 gang i måneden i hovedrommet. Men er det mulig å få prøvd noe av det du driver med? Da tegner man jo gjerne opp et motiv først. Ja. Og så bruker man en diamantskjærer, og så risser man. Så nå tenkte jeg at du kunne skjære langs streken. Da må du begynne fra ytterkant til ytterkant. Så kan man ta jukse, så tar du den tanga her. Og så finner du strek mot strek. Og du har ikke rissa hardt nok. Da må du prøve 1 gang til. Da er det noe gærent med den, eller tror du da? Nei. Det er ikke verst. Ja. Nei, men da får jeg gå litt videre på galleriet her og se hva annet jeg kan finne på. Men takk for hjelpen. Bare hyggelig. Så får vi gå videre. På Galleri Bergsporten er det mye forskjellig, blant annet maling. Og i den anledningen tenkte jeg å vise dere noen maletips. Hjertelig velkommen til Ulriks maleskole. I dag så skal jeg lære dere hvordan man maler Mona Lisa. Så da setter vi bare i gang. Det mest naturlige når man skal begynne på et maleri, er å begynne på bakgrunnen. Så da er det bare å begynne med kjortelen. Da er det på tide at vi går videre til hendene. Da skal vi videre til der maleriet virkelig kommer til live, nemlig fjeset. Så etter man har fullført øynene, så går vi over på det viktigste på hele Mona Lisa-maleriet, smilet. Da er mesterverket endelig ferdig, og da er det bare å trå til side og nyte det. Det er heldigvis ikke min kunst som skal selges på galleriet, men her har man veldig mye annet fint. Nå er det også mulig å få kjøpt julepynten din her, så ta gjerne turen innom.